Hei, jeg heter Knut Hedman og står på listen til bydelsutvalget i høst for Arbeiderpartiet. Trafikk og miljø er en viktig sak for Arbeiderpartiet på Nordstrand. Vi vil at gjennomgangstrafikken skal reduseres. Det skal bli tryggere å ferdes i trafikken. Vi må løfte fram Mosseveitunnelprosjektet fra 2018 til 2011. For på den måten så kan vi få en lettere tilgang til sjøen for hele befolkningen. Vi ønsker å beholde Mosseveien som lokalvei for busstrafikk og trafikk til og fra eiendom. Og så må vi videreutvikle badestrendene, og vi må etablere badeferje. Så er det slik at i bydelen vår har vi Ekebergveien, som vi må gjøre til miljøvei fra Seter til Hauketo. Og så vil vi gjerne ha en fartsgrense på 40 km i timen fra Holte til Seter. Det er også viktig for oss trafikken som går rundt platået vårt, og et blokk over E6 fra Ryen til Skuldredumpa er noe vi vil arbeide for. Trafikken oppe på platået må vi få begrensninger på, i den forstand at vi må få parkeringsplasser nok, slik at lokalveiene ikke blir fylt med parkerte biler. Det er viktig for befolkningen at vi opprettholder det kollektivtilbudet vi har her oppe, Jabrutrikken, T-banen og bussrutene, og i tillegg så kan vi gjøre enda mer når det gjelder å få servicebussen som går på tvers i bydelen til å gå innom enda flere steder. Skolene er utsatt, og der må vi se nøye på hva vi kan gjøre for å gjøre trafikkforholdene bedre. Det skal være trygt og godt å bli gammel på Nordstrand. Og her sitter jeg nå foran dagsenteret, det nye dagsentertilbudet for eldre på Nordstrand. Og dessverre ble ikke dette godt nok tilrettelagt. Og de eldre synes ikke det var greit å måtte flytte fra det tilbudet de hadde. Det må være slik at Oslo kommune og Nordstrand skal ha kontroll og styring og innflytelse over innholdet og omfanget av tjenestene for eldre. Tilbudet må bli bedre. Arbeiderpartiet, vi vil avvikle kontraktene med dyre private sykehjem og bruke pengene på det offentlige tilbudet. Alle som vil og som kan skal få kunne gjøre en innsats for sine medmennesker. Og derfor så mener vi at frivillighetssentralen må få driftsmidler til å være en ressurs for nærmiljøet. Og vi ønsker også at pensjonistuniversitetet skal støttes med lokaler. Det må være lov å stå på liste for de som ønsker en plass på sykehjem. Det er viktig for oss politikere at slike lister finnes, for da kan vi også se behovet. Alle som vil skal få plass. Vi ønsker å starte et samarbeid med Husbanken eller andre statlige institusjoner for å finansiere heisutbygging i bydelens boligblokker med mer enn 2 etasjer, slik at eldre kan få et godt liv hjemme hos seg selv så lenge som mulig. Bydelens eldresentre, seniorsentre, må også gis økonomisk støtte, for det er en veldig god forebyggende effekt at vi har slike sentre.